Så etter den salaten, så skjedde det ikke noe mer i mitt hjem. Men så litt senere på kvelden, så begynte Wipeout, og så det der... hva heter det andre på TV? Sannhetens øyeblikk? Nei, det der på TV3. Det der på alle, de drar på en øy. Åja, vi drar til en øy og knuller og suger hverandre. Ja, hva heter det for noe? Hva heter det for noe? Paradise Fuckfest heter det. Nei, høy! Hotel Fuck. Veldig stygt snakk på deg i dag. Så da ble jeg sittende resten av kvelden og zappe mellom de to programmene. Det var ganske gøy. Men får du, selv om det kan være gøy der og da, etterpå, når du har, når du har ferdig sett det programmet, får du litt sånn følelse av å spist 5 Big Mac etter hverandre på McDonald's for så å drikke 4 vaniljemilkshake og så at man blir litt sånn det er godt der på. Og da, men etterpå så blir det sånn, å herregud, livet mitt er på vei til å gå i ruiner. Ja, jeg nærmer meg jo slutten. Det gjør jeg. Ja. Men ja, kanskje jeg føler meg tom etterpå, men det var, det der, hva heter det enda på TV3? Paradise. Paradise Fuckfest? Ja, det var utrolig... Jeg ble så flau av å se på det. Ja. Men det er sikkert noe av meningen. Men Wipeout, det er jo ren og kjær underholdning. Ja, jeg synes det er kjempegøy. Men det andre, jeg blir pinlig berørt. Ja. Og så satte de sammen de to som egentlig var godt ifra hverandre. De plasserte de på rom i sammen. Ja, så de skulle få en cum dripping. Jeg vet hva de er ute etter, disse menneskene som lager de programmene her. De vil at unge folk i Norge som har lyst til å bli kjendiser da, eller komme på TV, de skal komme på TV, og så vil de at de skal pule hverandre. Ja, men det er jo det de vil. Vi kan ikke stikke det under en stor tore. Det er sant. Men du trenger ikke å si cum dripping. Jeg stryker cum dripping fra protokollen. Vi kan spørre i undersøkelsen, vil dere at vi skal si cum dripping, fuck feast, whatever. Ikke fuck feast. Fuck feast, ja. Okay. Det blir bare et sexmåltid, ikke sant? Men det går an å bruke den sammenligningen også, helt klart. Fuck feast. Nå skal vi ikke banne så mye mer til... Er det banning? Nei, det er ikke banning. Ja, men takk for kjempebra historie fra din gårdsdag. Bare hyggelig. Tore.